Man tager en sykkel, en gitar, en visesanger og en lokalhistoriker. Og vips, så er 150 pedaltråkkende vangsokninger og andre med lokalhistoriske tilbøyeligheter på sykkeltur i Øvre Vang. Langt har jeg vært, og mangt har jeg sett, og mangt skulle jeg likt å se. Paris og Berlin, Warszawa og Wien, en tur over Atlanteren nå. Du kommer at en kveld dit du hører til, og fra Stangelandet du ser. Det lyser på hjelm, det stråler fra høyeste blikk, mellom jorder og tre. Siden 1998 har Tor Karseth syklet med gitaren sin og med et haleheng av folk som ønsker å få vite mer om bygda si og nærmiljøet sitt. Vi syklet ulike ruter hvert eneste år, med ulike temaer, forskjellige folk utenfra som har pratet om plasser, folk, og så har jeg sunget viser. Men hvorfor? Nei, det er jo historielaget som på en måte da... Det er jo doms oppgave er jo selvsagt å spre historia til Vangsbygda, og det gjør vi da. Så dette her er en måte å få folk ut på. Overrasket over responsen? Ja, altså vi vet jo at det er et marked for det, og vi synes det er veldig trivelig å arrangere det. Vi ser på en måte fram til det hvert år når vi skal møtes og ha sånn rekognosering, og så bli enige om hvor vi skal sykle. Tema for årets sykkeltur var fjerde bind av Vangsboka, som snart er ferdig. Blant annet var det stopp ved tidligere Vang Mineralvannfabrikk, kjent for Messina og Sportsøl, også det en brus. Produksjonen skjedde i denne kjelleren. Og apropos drikke og mat, på nabogården var det visst nok litt av et matstell. Ja, dette her var to ungkarer. De var mekaniske genier nærmest. Og hadde utrolig god greie på mekanikk, både finmekanikk og det hele. Men de hadde et helt spesielt matstell, for å si det sånn. For Johannes, han hadde maten sin i kommodskuffen. Og når han skulle ete, så dro han ut skuffa, og så sto han der og åt. Mens Lukas, han hadde maten sin på i senga. Så når han skulle ete, så satte han seg på sengkanten, dro dyna til side, og satt der og åt. Hva synes du om en sånn måte å lære lokalhistorie på? Nei, jeg synes jo det er kjempebra at du blir gjort sånne ting som du lærer mer om lokalhistorie. Vi er jo så heldige i Vang at vi har en Tor Karseth som setter 200 ord til historiatet. Så er det litt trim da. Og så kaffe og litt slarv etterpå, så det er liksom optimal blanding. Han Lukas og Johannes Moa, de åpnet av godhet en kveld. Sitt hjerte og hus for en vandrer, de skulle nok satt ned guhell. Før 15 låg vaskin den natta, ja, tjuvkjæla fikk ikke ro. Før vegga var fullet av klokker, som tikke og takke og slo. Det var fulldom de fikk sjå, det var fulldom de fikk høre på. 15 som kom en natt, bestemte seg i kjermatt. For her finnes det penger. Hva synes du om en sånn måte å lære lokalhistorie på? Det synes jeg er veldig fint. Det er jo... Da kan du både se og høre samtidig, og lettere å få med seg alt, egentlig. Og så får du trim. Nettopp. Ja, og frisk luft. Og det er ikke bare det, altså. Nei, det er et bra opplegg. Vi har vært med i mange år, og det er ordentlig moro. Og jeg er forholdsvis interessert i lokalhistorie. Og da er dette her et fint tiltak, og du ser jo mange som er med. Så det er flott å vise bygda våres. Ja, jeg synes alltid det er interessant med historie, også lokalhistorie. Og så er jeg veldig interessert i sykkel. Ja, her kan du bli, og etter ei tid, når du kommer i orden og ser ut vindu mot bygda og vet at du har ei framtid blant jorder og tre. Vangsbygda åpner seg, tek deg imot, har en plass åt. Nei, hvor kan det være når vegen blir lang, men du finner hjem i Vang.